Tidligere i så jeg om objekter, om til objekter og det er en, eh, ofte en dårlig idé, og at det er noe vanskelig å kontrollere som gjør at noe kan endre seg i en tilstand borti her eh, som du observerer borti her uten at du egentlig eh, har gjort det som en eksplisitt kontrakt men det blir en implisitt binding mellom to forskjellige deler av applikasjonen din uten at du nødvendigvis er klar over det. Og det det viser seg også at det er en reell case for... Eh, Lista i Javascript, for at lista er egentlig bare en spesiell utgave av objekter. sånn at Lista er objekter i Javascript på samme måte som funksjoner er objekter. og På så måte så har lista samme egenskaper som objekter, at de er mutable i utgangspunktet. Mye av de innebygde API-a i Javascript optimaliserer for at du skal mutere objektene Og i denne episoden her skal vi se litt på selv. Hva slags operasjoner som faktisk gjør en mutabilitet på lista. Vi skal se på hva vi kan unngå å mutere i lista, men fortsatt bruke listene i språket. men Bruke dem på en mer immutabel måte. Altså at vi lager en ny liste som returnerer, som ikke har endret på den originale lista, som vi kan referere til senere. sånn at Hvis du har to forskjellige komponenter to forskjellige funksjoner som bruker det. I systemet vårt. Så kan de fortsatt leve fritt uten at de påvirker hverandre og da får stygge bivirkninger på tvers av hele systemet. Vi kan jo først starte med å bevise at lista er faktisk objekter. Hvis vi f.eks. tar Consol Log, TypeOff og Tom Turn, så, for så forventa jeg her da. Skulle vi kanskje forvente at det blir en, en array. Men i realiteten så blir det et object, og det kan vi sjekke mer sånn. Så må vi huske på lageret, prøve på nytt. Da ser vi at det faktisk blir et object. For at som sagt, da er lista en subtype, en spesiell type av objects. For å sjekke om faktisk noe er en array i Abscape, så må vi bruke array is array. Det er da tilfellet her sant, vil bli true, men hvis vi har et objekt, så vil det bli false. og samme hvis vi har for noe som ligner på, ligner på en array som, som et objekt, f.eks. length 4 her, så vil det òg være false. Og så kan vi se på hva et bevis omheter om at, om at Arrays faktisk faktisk er er mutable, så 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 hvis de da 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 har har en liste med 1, 2, 3, og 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 vi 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 endre på det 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 første, altså andre i den liste, til 42, 42 forventer jeg da her, den siden det er mutabelt, at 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 array blir blir, ser da, da vil det endre seg, og vi kan, vi kan sjekke at dette faktisk, blir observert som en bivirkning på tvers av prosjektet. med å ta delayed log som, da er som logger denne lista etter en viss, en viss periode. Her kan vi bare spesifisere null, sånn at de følger det etter slutten av calls-stacken. og hvis da Selv sure om vi tar denne over så, så vi Ser vi som vi har logga den før, i enderen, så vil det faktisk da bli mutert på samme måte. Så vi ser at bivirkningene blir endra eller blir, blir observert på tvers av systemet vårt. På, på tvers av applikasjonen. Men dette er en utrolig tydelig måte å mutere ting på, og det er ikke alt som er like tydelig og rett fram og sånn eksplisitt mutering som det dette. men mange innebygde ting i javascript muterer òg på, på objektet, f.eks. hvis du har array.po push med 42 som da legger til et nytt tall i den lista. Så kan vi prøve å for så vidt uh, skrive ut resultatet av den for å se hva, hva resultatet blir. og Hvis du da igjen printer ut resultatet der her Så kan vi se at uh, det første, 'Returnerer fire', hva returnerer returneren det? den? Den returnerer ikke noen ny liste. Hvis den originale lista som vi har, er nå da uh, 1, 2, 3 og 42, så den har endra seg. Uten at vi har oppdatert referansen, så er verdien endra seg i, i arren. Og det som er tallet fire her, er den nye lengda um, på lista. List. Så, så det som returneres fra push, er den nye lengda på lista, og så sender vi inn at du skal legge på en ny verdi på lista, og så muterer den seg og oppdaterer. Som um, Hvis vi tar uh, altså uh, popp som gjør det motsatte, og så fjerner det siste elementet i en liste, så vil det returnere det fjernede elementet fra den lista. Så her vil vi ende opp med en tilsvarende liste som vi egentlig starta med. Med at vi muterer den først inn, og så motiverer den tilbake, og så ender vi opp med det originale resultatet. Dette er også sant for eh, det motsatte, eller alternativet til push, som er unshift og shift, altså pop og push tar på slutten av lista, mens unshift og shift tar på begynnelsen av lista, f.eks. da console og airway unshift på minus 10, f.eks. Eh, og vi kan jo legge til flere verdier, f.eks. Uh, legge på en liste av minus 10 og minus 5 på begynnelsen av lista. Og Da vil det returnere nye lengder på lista, som fortsatt vil da være fem. Som da vil være fem unnskyld. Og så hvis vi da konsoll-log-array, så ser vi at den vil returnere den nye lista, som er mutert på det originale. Akkurat samme som vi så med pop. og Hvis vi da vil fjerne på nytt igjen, så konsoll-log-array-skift Så vil det returnere det tallet som er unskifta, i det tilfellet er det minus ti. Og vi ender opp med en liste som er minus 5, 1, 2, 3 Og der ser vi ny liste, eller ny, ny lengde på lista, og så nye, nye lister. Som da muterte den originale referansen. Så, så ting blir mutert. ting blir endret, og Det er vanskelig å spore de endringene som er her, fordi at det er en mutasjon på det. Dette er det kanskje utydelig, for du gjør en sånn aktiv operasjon på det. Og så ser vi at det returnerer ikke den lista som vi forventa. Hvis det hadde vært en immutabel operasjon, så ville det ha returnert lista i seg sjøl, og ikke f.eks. lengda på lista eller elementer som blir fjerna. Men det er andre operasjoner som ikke er like tydelig at den blir mutert igjen, enda verre enn det her. F.eks. hvis du tar consollog reverse, så vil det returnere 3, 2, 1 akkurat sånn som forventa. Og da ser det ut som at dette blir ikke mutert, den blir returnert den nye verdien som er. Men hvis vi, hvis vi da ser på Og ja, vi kan for så vidt verifisere at det ja. og Så så skulle du kanskje ha forventa at det her blir 1, 2, 3. Men nå har jeg såpass eh, spoila såpass mye at det blir da, 3, 2, 1, ikke 1, 2, 3, som du kanskje kunne ha forventa, siden Reverse returnerer den i oppdrag til Listo opp på den måten her. Så kassen kan da unngå... Og mutere det på en måte her, Jo, i stedet for å bruke pop og push og skift og skift og slike ting, så kan en bruke konkatenering. Konkatenering funker sånn at vi har, eh, kan smelte sammen to lister eller én liste med forskjellige elementer. For F.eks. i stedet for da pop. Så med pop så ville jeg gjort pop 42, og det vil da mutere Array. Så i stedet for å bruke det, så kan du ta concat. Og den vil, i det tilfellet, her returnere en ny liste eh, som ser sånn ut. Mens eh, Array utgangspunktet, vi kan jo se hva som skjer med det hvis vi kjører vil fortsatt være en referanse til den samme lista som vi hadde i utgangspunktet. Så Concat har ikke endra på den originale lista, men den har laga en ny eh, shollow copy av den originale lista, som har det nye elementet som vi har definert her. Og der tar jeg en, en liste med elementer, f.eks. 42 og 50. Så vil det bli 42 og 50 her, eller eh, Lageret. Eller vi kan ta en sett med lister, f.eks. 1, 2, 3, på nytt. Kjører det, så ser vi at det blir, resultatet blir da eh, som forventa, på en måte. Så det er eh, et alternativ til, til pop. I stedet for å bruke pop, så kan du eh, i en handling med med concat. Så hva så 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 hva hvis vi med unshift, sant? vi i uh, for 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 å få prefiksa verdier til til det det ville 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 sagt på for minus 10 og minus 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 og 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 uten dem der. Så. Så ville jeg ha tatt først da resultatet blitt en liste med minus 10, minus 5, 1, 2, 3 Så i stedet for å bruke det og mutere det, så kan vi da gjøre snu på det, ta dem først Kjøre det som er liste, og King Cat på, på den måten der. Så da vil du få det samme resultatet, og vi kan se med konsollogg og hvis vi da påstår logg Array, så ser vi at resultatet på den helse som det er Her har vi en feil Vi har skrevet convocat-feil Der så er det minus 10, minus 5, minus nei, 1, 2 og 3 Og den originale rista, helse, på 1, 2, 3 Så hva så med det tilfellet der vi har reverse, f.eks. Hvis vi så array.verse Sånn Så ser vi, her var det 3, 2, 1. Og tilsvarende her. Hva gjør, vi, hva gjør vi med det for å, for å unngå at det skal bli mutert? Eh, vi kan lage en ny shollow copy av lista. Som vi da kan gjøre med å kjøre en Slice på det. Så Slice vil på en måte ta ut trekket for å lage en subliste av um, det originale lista. Men hvis vi ikke sender inn noe argument, så tar den hele lista. Så da tar den en subliste til det også sjøl, som er complete. Men det vil fortsatt være, en, fortsatt være en shallow copy. Så da vil dette fungere som forventa. Sånn at vi ser at den lista her blir den originale lista. Og slik snakker vi kan se på i en senere episode.

med det her, er at I stedet for å bruke pop og push, så bruk konkett. I stedet for skift, så bruk konkett. Tenk på at konkett er noe som kan brukes uansett. Både til å prefikse ting og til å smelte sammen forskjellige lister. som vi setter, Og til å suffikse ting og så legge på ting på, på slutten. Konkett er bare å ta to forskjellige lister og slå dem sammen til ei, Og sånn som konkett er implementert så slipper du at argumentet til funksjonen konkret trenger å være en liste. Det kan òg være en skalarprodukt, en skalarverdi, som du, som du legger med, som blir behandla som en liste som du, som du legger på. Hvis det er noen spørsmål rundt uh, mutasjon rundt lista av bier, skriv det på YouTube, uh, spør spørsmål, ønsk episoder, for så vidt, eller send and tweet på ett kodesnutt.